Oppdatert kompetanse har aldri vært viktigere enn i dag. På kort tid skjer det store endringer i arbeidslivet, og fremover må vi lære gjennom hele livet for å henge med på utviklingen. Jeg befinner meg på NTNU, Norges teknisk naturvitenskapelige universitet. I dag er det Norges største universitet, og med over 40 000 studenter og 7400 ansatte har universitetet stort akademisk mangfold. NTNU Videre er etter- og videreutdanningstilbudet på universitetet, og tilbys av de mange fagmiljøene på NTNU. Her kan du ta alt fra enkeltemner til mastergrad, og universitetet har et bredt utvalg av studier for deg som er eller ønsker å bli leder. Kanskje til og med toppleder? Studiene svarer på reelle behov og utfordringer i samfunn og næringsliv, som preges av digitalisering og teknologisk utvikling. Dette er derfor sentrale tema i mange av studiene. Som student får du tett og personlig oppfølging, slik at du får et studieløp som passer til deg og din livssituasjon. For det er noe annet å studere som voksen enn som 19-åring. Derfor kan du ta studiene ved siden av jobb, uten at du går glipp av store øyeblikk hjemme. Studiene er nettbasert, og dermed kan du studere der det passer deg best. I tillegg til nettundervisning og egenstudium er det korte samlinger, enten fysisk eller digitalt. Fysiske samlinger blir holdt i Trondheim, Gjøvik, Ålesund og Oslo, eller andre steder ved behov for det. Ny kunnskap gir oss tankene, ideene og perspektivene vi trenger for å holde oss relevant. Og med oppdatert kompetanse står du trygt i et skiftende arbeidsliv. Ta kontakt med oss. Vi hjelper deg videre.